Vi lager en kort løsningsvideo på øving 3, oppgave 5C. Og oppgave 5C, der skulle vi finne forventet antall konkursobjekter i 2009 ifølge KPMG-modellen. Og vi skal finne forventet antall konkurser. Legg merke til at det to forskjellige spørsmål, for her spør de etter forventet antall objekter som i farezonen, som konkursobjekter, som potensielt til å gå konk, som i farezonen. Men her spør de om forventet antall faktiske konkurser. Og da bruker vi det faktum som vi har fra oppgave B, at det her er tyngden eller vekta til objekter, og det her er sannsynligheten eller tyngda eller vekta til konkurs, til faktiske konkurser. Og når de spør om forventningsverdien, altså forventet antall, så kan vi se på det i analogi til forventning med en stokastisk variabel. Analogi til en stokastisk variabel, så er det gitt ved den formelen her. Og det her kan vi skrive på den halvnorske måten, at det her er verdien for små x-er, det var jo verdien, gange sannsynlighetsfordelingen, eller vekta om du vil. Så en forventning av en stokastisk variabel, det er bare summen, verdien gange den tyngden som hver enkelt verdi har. Og analogt med denne definisjonen av forventning, expectation til en stokastisk variabel, så spør de her også om forventning av antall objekter. Og det er jo verdien, for det er en forventningsverdi de spør om, gange tyngde eller vekt. Og vi ser her, hva er verdien? Jo, jeg tror det var 1490 bedrifter. I Møre og Romsdal, ifølge Statistisk sentralbyrå. Så verdien her, den er jo lik 1490. Og så multipliserer jeg med vekta. Og hva er objektvekta? Jo, objektvekta er jo 0,125 ifølge det vi gjorde i oppgave B. 0,125. Og så setter jeg inn det og får 186,25. Stemmer ikke det? To strek foran og to strek bak. Med andre ord, forventet antall konkursobjekter ifølge KPMG-modellen i 2009 er 186. Når de i neste oppgave spør om forventet antall faktiske konkurser, så er det igjen verdi gange vekt. Og verdien er den samme, men vekta, hvor stor brøkdel, om du vil, hvor stor brøkdel av bedriftene i Møre og Romsdal som går faktisk går konk, ifølge den modellen? Jo, den brøkdelen, den er 10. 0,10. Og det her tar vi i hodet, for 0,10 ganger dette er 149. To strek foran. To strek bak.